Well, I'm on my way to heaven. My journey gets sweeter every day. Well, I'm walking with Jesus, talking with Jesus all along the way. My soul is so happy, I shout and I sing night and day. Well, I'm on my way to heaven, and my journey gets sweeter every day. Well, I've had ups and downs and sorrows. Well, I paid no intention, I dropped the contention, I had no time to stay. My problem only weighed me down, turned my sunny skies to gray. Well, I'm on my way to heaven, and my journey gets sweeter every day. Well, I'm on my way to heaven, my journey gets sweeter every day. Well, I'm walking with Jesus, talking with Jesus all along the way. My soul is so happy, I shout and I sing night and day. Well, I'm on my way to heaven, and my journey gets sweeter every day. Well, I'm on my way to heaven, my journey gets sweeter. Well, I'm walking with Jesus, talking with Jesus all along the way. My soul is so happy, I shout and I sing night and day. Well, I'm on my way to heaven, and my journey gets sweeter every day. Du undrar ofta om Bibeln den är sann, om han där uppe, han på korset han. Spörsmål kommer och spörsmål går. Det är så många ting du icke helt förstår. Men se på han, Guds offerlam. Han gjorde allt klart där på korset som han. Ja, se på han, Guds offerlam. Han gjorde allt klart där på korset som han. Jag kan fortälla dig att Jesus i döden gick, att det var därför att vi frälsen fick. Så sitt jag idag och släpp han i hjärtat in, så kan han lägga sår och förvandla ditt sin. Jag ser på han, Guds offerlam. Han gjorde allt klart där på korset som han. Jag ser på han, Guds offerlam. Han gjorde allt klart där på korset som han. Jesus lever idag, döden hållt han ej. Han stod upp den tredje dag, för upp till himmelen, där han sände.
som kan bryta all världens länkar om jag ser på han. Guds offerlamm, han gjorde allt klart där på korset som han. Jag ser på han, Guds offerlamm, han gjorde allt klart där på korset som han. Jeg vet ikke om den på. Det var på. Ja, velkommen inn til vår Herre Jesus Kristi navn. Fantastisk å samles på en sånn en kveld. Et spesielt velkommen til Sverre, vår forstander. Og ikke minst Tommy og Tom. Jeg blander dem litt da. Jeg kjenner dem litt fra før. Det kom til, de slo an en vidunderlig tone her. En country, gospel, Holy Spirit, yes, that's right. Og det skal være sånn i Guds hus og i Guds forsamling. Det skal være en frihet. Og det ønsker man å ha her. Jeg fikk en liten historie av en god venn av meg, og dette er sant, altså. Han skulle preke en plass, og så sier han at du får komme på briefing. Åh, på briefing, sa han. Ja, du får komme på briefing. Ja, måtte jo det da. Ja, det starter da med en sang, og deretter enda en sang, og så blir det kollekt, og så blir det innledning, og så skal du tale på det klokkeslettet i 25 minutter, og så etter det så er det en sang han ga helt opp. Der Guds ånd er det frihet, halleluja. Det er det vi satser på. Jeg har bedt vår bror også innledde også her. Også velkommen til Salig Blanding. Ja. Det er alltid fantastisk å være sammen med deg. Jeg var en del av det før, men nå er jeg bare en del. Så slik er det. Nå får du meg del i den første delen av møtet, og så blir det en kollekt, og så deretter setter vi vår bror til som skal tale Guds ord. Jeg skal ikke innlede med den sangen som sa at pass på så ingen tar din krone. Så det var jo liksom det da. Det var sånn. Vær så god. Takk og lov, Jesus. Jeg henger frem med den til innledningen, så jeg kan prøve å være sånn. Takk og takk og takk. Godt å se at så mange har kommet hit i kveld da. Vi har jo gledet oss og forventningsfullt til møte. Og så vil jeg takke dere, hele menigheten, for at vi fikk lov til å komme her i kveld og være sammen med dere. Takk for tilliten at vi får lov til å komme og dele en stund sammen, der vi får lov til å synge og synge om han som har gjort mer enn det vi forstår og ber om mange ganger. Som har frelst oss og født oss på ny til levende håp. Vi har, og det er noe som vår broder sa, der Guds ånd er, der er det frihet. Det er godt å være der. Du senker skuldrene liksom nå. Du sitter ikke og tenker på om jeg har glemt å slått av lyset hjemme, eller om jeg, hvor la jeg bilnøklene hen, eller la jeg det høyre eller venstre jakkelomme liksom, eller. Ikke sant? Men la oss glemme oss en liten stund selv også og tenke at i kveld vil jeg vende hjertet mitt til Jesus, og så vil jeg glede meg og fryde meg på denne kvelden, ikke sant? Tenker jeg bare på et ord der til innledning som det står i Salmos ordspråk 4, 21. La dem ikke vike fra dine øyne, og bevar dem i ditt hjerte, altså Guds ord, altså. For det er liv, står det, for hver den som finner dem. Og så er det legedom, står det, for hele hans legeme. Og så kommer det, bevar ditt hjerte fremfor alt du bevarer. For livet som vi har fått, det går ut ifra det. Og som vi vet, og som vi har lest kanskje i den senere tiden, og gjelder nyhetsbildet og alt sammen,
så känner vi det begynner att tätna till ifrån alla kanter. Och så tänker jag hur viktigt det är, vänner, att vi får bevara det Gud har gett oss och lagt ner i våra hjärter. Bevar det framför alla ting, så ska bevara det Gud har gett oss. För plötsligt så har vi en som vill röva ifrån oss lite frimodighet då. Tar liksom lite, kanske inte tungan är så betydningsfull längre heller, inte sant? Så tar ni för oss det och kanske inte viktigt upp på möte längre, inte sant? Och så blir ingenting viktigt. Men hör, det som är viktigt alltså, allt vi är och gör, det är att hålla oss nära till Jesus. Håll oss nära, för då tror jag att också vårt frälseliv hålls varmt. Vid att vi håller oss nära till Jesus. Tänker vi när vi ska be för detta möte? Och är det så att du har ett bönebegär, så ska vi ta det med. Jag har i alla fall ett bönebegär själv. Herre, vi tackar dig Jesus för denna kvällen, Herre. Tackar dig himmelske far att vi får lov till att bevara Jesus, det du har gett oss, Herre, i våra hjärtan. Jesus, du ser allt, du känner var enkel själ, Jesus, som kom på detta möte i denna menighet under detta tak i kväll, Jesus. Herre, vi priser dig, Herre, och vi tackar dig, Jesus, att det är du som är troens upphavsman och fulländer, Jesus. Herre, så du dessa bönnämnen, Herre, som har stegit in för din trone och Jesus. Herre, må du ha omsorg med var enkelt en av oss, Jesus, och ge var enkelt vad vi tränger till, Herre. Vi priser dig också, Jesus. Ber också för Sverige, Herre, som ska dela ditt ord ikväll, Jesus. Låt oss förkänna, Herre, att vi får låta dig sitta med öppna hjärtan ikväll, Herre. Vi priser dig och vi tackar dig, Jesus. Ta hand om musiken här, salig blandning mig och Tom, Jesus. Och alla oss samman, Herre, att vi kan förenas här i en ånd. Och att vi får låta till att löfte blicka, Herre, på dig också ikväll, Jesus. Glöm oss själva en liten stund, Herre. Och så ser vi, roper vi Jesus, Abba Fader i våra hjärtan, Jesus. Så priser vi dig, Herre, av hela vår mun, Jesus. Vi får låta dig lovsynge dig och lovprisa dig också ikväll, Jesus. Ber för denna menighet, Herre, för ledarskap och för pastor och allting. Jesus, bevar dig, Jesus, framför allt du bevarar, Herre, i Jesu Kristi namn. Amen, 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 amen. Ja, jag är så glad för att det är frälst. Tom heter dig. Det är sönn hans. Jag husker ja, det är väl det här börjar väl bli några år sedan nå, men jag det är väl ja, 10-12 år sedan kanske. Så spelade jag inte gitarr. Inte törte jag synge för någon. I duschen var jag sångstjärna. Men så plötsligt en kväll så fick jag väldigt lust att spela gitarr och lära mig att spela då. Så jag ringte han och massa och du gör det här och så efter middag så säger han jag syns det är väldigt märkligt att du ska börja börja nu och lära dig för allt vad glad i musik bara att nå men så säger han jag tror en dag så ska vi stå och synge på mötesamman och vittne. Jag tänkte det blir inte bra tänkte jag. Men så gick det några år och så blev jag frälst och döpt och nu står jag och synger om Jesus så Gud är god. Ofta gick jag alene. Vägen syns så lång och gå. Tusen tankar kämpa om. Och vinna över mig nå. Men så hörde jag rösten som banar sig fram. Den flottaste stämmen sa jag älskar dig. För du visste mig vägen och du lärde mig att gå. Du tände lyset i mitt hjärta, lyset som jag i följen nå. Den är hopp när det
av ingenting skapar du. Det blir gott att leva helt. Nu har vi en som går med mig. Hans ord är lyft på min fot. I hans löfte jag finner trygghet och ro. Det finns en väg utan mörker och den tomhet som du har. Han som är detsamma lyser, väntar på ditt svar. För du visste mig vägen och du lärde mig att gå. Du tände lyse i mitt hjärta, lyse som jag inte förlängd då. Du tänder hopp och det hoppet, snacka liv det död med. Utav ingenting skapar du. Det blir gott att leva helt. För du visste mig vägen och du lärde mig att gå. Du tände lyse i mitt hjärta, lyse som jag är för länge. Utav ingenting skapar du. Det blir gott att leva helt. Amen. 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 Är det en till eller? Jag kan ta en till. Men du är i farta, tänkte jag, men du var i så god form. Jag tar en sang som du har lagat då. Ja. Så tack kära Jesus, du har frälst mig. Ja, tack för den nåden du mig gav. Min världen var ett tom och öde land. Jag ledde fred i alla världens farer. Så mig. Och dina ord ska
skal være mine veier. For så til slutt, du tar meg inn til deg. Så takk, kjære Jesus, du har frelst meg. Ja, kjære Jesus, du har frelst meg. Den sangen skrev jeg i 95, så den begynner å bli noen år siden. Men det er noe med at Guds ord, det skaper noe. Det gjør noe. Det er som dynamitt, altså. Det er som et tveget sverd. Så den sangen husker jeg lå på natta og hadde bedt da, for jeg synes mange hadde fått så fine sanger. Og så ligger jeg på natta og ber da også. Våkner jeg med at liksom tekst og toner, det liksom gikk i hodet på meg. Og fra andre etasje og ned til første etasje, da liksom bodde vi i en sånn rekkehusleilighet. Og det var ikke noe pent synd i underbuksa, men men i alle fall så klarer jeg å skrive ned noe og klarer å få dette på et papir. Og sangen blei, da levende til slutt, da. Det blei toner til slutt, og det blei ord, og det blei takk, kjære Jesus, du har frelst meg. Jeg har valgt den rene, smale veien. Her på jord mot evighetens land. Den er trygg der ingen fare eier. Men til slutt et evig liv med han. Skal vi synge den? Jeg har valgt den rene, smale veien. Her på jord mot evighetens land. Den er trygg där ingen farer eier. Och till slut jag ett evigt liv med han. Ja, Herre, hjälp du mig. Så ditt namn jag med mig kan framgång få. För jag vill leva livet till din ära. Och med dina fotspår vill jag gå. Ja, jag kan möta tunga ting på vägen, men min Jesus, ja, han leder mig var dag. För han har lovt att han ska vara hos mig. Jag kom till han och bort från världens jag. Så Herre, hjälp du mig och ydmyk bära. Så ditt namn jag vid mig kan framgång få. Jag vill leva livet till din ära. Ja, all for mange, de lever nær til verden og drar bort, ja, fra lydighetens meg. For de vil
på färden. Men hjälp att jag kan leda dem till dig. Så här hjälp du mig och ydmyk värde. Så ditt namn för mig kan framgång få. Jag vill leva livet till din ära. Litt vann må man ha, slipper møtet bli så tørt, har du hørt noen si? Sånn der. Når Jesus sang på korset, da tenkte han på meg. Ja, han tenkte også på deg. Tenk, venner, alle vi var inkludert i det Jesus gjorde på Golgata en dag. Da han gikk denne tunge, tornefulle vei, så var jeg og du han døde for. Og så tenkte jeg på denne sangen, når Jesus sang på korset, så tenkte han på meg. Skal jeg synge den? Jeg er ei noe i meg selv. Ja, den sak for meg er klar. Ja, jeg feiler kan å snuble her. På alt jeg har ei svar. Men enda er jeg elsket her. Ja, den viset eier jeg. For da Jesus sang på korset, ja, da tenkte han på meg. Kan du sange så bli med å synge? Ja, for han så meg. Og han elsket meg. Han som glans og skjønnhet stråler, mer enn i den stjerne her, så uverdig, ja, til hans nåde. For da Jesus sang på korset, ja, da tenkte han på meg. Nei, det var ei noe vanlig mann som tornekronen bar. For da blodet fra hans panne rann, ja, var blikket mildt og klar. Han kunne jo ha steget ned, ja, han kunne ha sagt nei. Men da Jesus sang på korset, ja, da tenkte han på meg. Ja, for han så meg, og han elsket meg. Han som glans og skjønnhet stråler, mer enn himlens stjerne, så uverdig. Ja, til hans nåde. For da Jesus sang på korset, ja, da tenkte han på meg. Han tenkte aldri på seg selv. Nei, skjønt lidelsen, den var stor. For han hørte menneskets hån og spott, ja, de hadde fulle ord. Men tenk, jeg var i hans hjerte da han gikk den tunge vei. For da Jesus sang på korset, ja, da tenkte han på meg. Ja, for han så meg. Han elsket meg.
korset, ja da tenkte han på meg. Skal vi da kore sammen, venner? Ja, for han så meg, og han elsket meg. Ja, da tenkte han på meg. Amen, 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 amen. Ja. Jeg skal få høre mer til dem. Du må komme opp, Gudmund. Du må komme der. Ja, jeg må snakke der. Ja. Litt ned monitor på mandolina min, Øren. Så vidt der. Ja, Jesus, Jesus, Jesus. Vi skal få høre mer til dem. Etter... Sverre har preka. Vi tar opp et offer nå, og så synger dere en sang mens vi gjør det, og så går Sverre på. Himmelske Far, i Jesu Kristi navn, jeg takker deg for din velsignelse. Jeg takker deg, Herre, for at alle ting gjør du rikt. Du har overflod av alt. Og så velsigner du det offeret som kommer inn nå i kveld i Jesu navn. Amen. Amen. Jesus, Jesus, Jesus. Skal vi se. Vi finner. Try a little kindness. Ja. If you see your brother standing by the road with a heavy load, what is his soul? And if you see your sister falling down the road, just stop and say, you've gone the wrong way. You gotta try a little kindness, show a little kindness. Try a lot for everyone to see. And if you try a little kindness, then you overlook the blindness of the narrow-minded people of the narrow-minded street. Don't walk around and down and out, lend a helping hand. Still no doubt. And the kindness that you show every day will help someone along their way. You gotta try a little kindness, yeah, show a little kindness. Just shine your light for everyone to see. And if you try a little kindness, then you overlook the blindness of the narrow-minded people, of the narrow-minded people. Don't walk around and down and down, lend a helping hand, fist it all down. And the kindness that you show every day will help someone along their way. Try a little kindness, yeah, show a little kindness. Just shine your light for everyone to see. And if you try a little kindness, then you overlook the blindness of the narrow, narrow people, of the narrow-minded. If you see a brother standing by the road, du ser din bror står ved veien, with a heavy load, altså tungt å bære, fra noe han har sådd. And if you see a sister falling by the way, if de ser en søster, faller ved veien eller et eller annet, sliter tungt,
Da skal du stoppe og si at du på en gæren vei. Og så kommer koret. You gotta try a little kindness. Prøv litt godhet. Vise litt godhet. You shine just light for everyone to see. La lyset ditt skinne så alle andre ser det. And if you try a little kindness, if du prøver litt grann, then you overlook the blindness of the narrow-minded people of the narrow-minded street. Altså, det noe med dette å vise hverandre godhet, vise hverandre kjærlighet, vår neste, og så videre, og så videre. Det tror jeg viktig, venner, i den tid vi lever i. Vi får sikkert høre mer av det, pastoren her, så jeg gleder meg å høre det. Skal jeg stoppe der sånn, i Jesu navn. Amen. Jeg vet ikke om det en bønneseddel som har kommet inn akkurat nå. Ja. Vi skal be for en familie på Dalen som en mamma som rammet av en vond ulykke. Vi får ganske mange henvendelser, og jeg fikk en i dag. Og det en dame som ønsker forbønn, som opplever og ha det veldig tøft og veldig vanskelig, og ville gjerne at vi skulle huske på henne i kveld, og det skal vi gjøre. Hun var blitt anbefalt å kontakte oss, for det av en som hadde slitt med mareritt og dårlig søvn i 6-7 år, og som ble i løpet av sånn fullstendig løst ifra det. Hva det den dag i dag? Og ja, så det godt at vi kan legge det fram. Far i himmelen, vi priser deg, vi ærer deg. Vi kan be for denne familien på Dalen. Og denne ulykka som har skjedd, så ber vi at du skal komme der med din legedom, med din hjelp, med din miskunnhet. Vi løfter dem inn for nådetronen akkurat nå. Det ikke du som sørger for sånne ting skjer, men du der, og du kan gripe inn. Og vi ber om det i Jesu navn. Og så ber vi for denne dama som ønsker så inderlig forbønn for seg og sin mann, og har så mange behov, hadde så mange tunge byrder. Takk for at du den som kan lette byrdene, som kan løse og sette fri, og vi ber om det nå i Jesu navn. Amen. Amen. Shakana gloria, lansjoni magana masandu. Du har en vei, sier Herren, som enestående. Og det at du ikke bare kan registrere alt det vonde og forferdelige som skjer, men du kan gjøre noe med det. Selv om ikke du politiker, selv om ikke du statsmann, selv om ikke du har en ledende funksjon i denne verden, så kan du være blant de som med dine bønner styrer verden. Raidia gloria brandu shoidi guduni, rakara magaidia, lansjara magintum magani. Det ingen problemer som for store for meg, sier Herren. Du kan aldri komme til meg med for vanskelige ting. For jeg må da si, skulle noe være for vanskelig for meg? Og jeg mektig, ser Herren, til å snu situasjonen, så ikke det bare ble som før, men det kan bli bedre enn før. Det går en ordre ut ifra himlen til min menighet om å stå med i denne tid og forløse min frelse og min legedom og min kraft til enkeltpersoner og til steder og til land. Du kan være med i det, sier Herren, og jeg vil tale til deg i kveld, for jeg vil gjerne ha deg med i de som kan forandre situasjonen i denne endetid. Amen.
skal minne om at vi neste torsdag har møte med nattvær. Det blir ikke servering som det pleier å være, fordi vi skal ha et møte etterpå på fredag, den 1. desember klokka 18. Og da skal vi, da har vi titlen på det samværet Håp for Ukraina. Så jeg har snakket med Ragnar. Det er et flagg som mangler her på plattformen, og det er det ukrainske flagget. Og det vil komme fra neste torsdag av. For vi står med der, og vi har jo Ragnar Engebretsen blant annet, som er aktivt med i det. Og derfor så er det temaet for kvelden, håp for Ukraina. Og det blir flere som er med da og synger. Inger Øysland kommer. Jan Egil Svindland kommer, Sally Blanding er med. Mulighet at jeg også kanskje blir med. Ja. Og det blir servering, og det koster ingenting det. Men det koster å gå på det møtet, for du blir utfordret til å være med og gi og så inn i det som har med Ukraina-hjelpen å gjøre. Så alt det som kommer der, det går til det. Og derfor så er det du spiser her og det du får servert, det er gratis. Og så ønsker vi å være med og løfte det ukrainske folket framfor Herren. Og vi ønsker å vise det i gjerning. Så det er fredag 1. desember. Det er farlig å begynne å si litt om neste torsdag, men jeg tror jeg kan si at Herren har gitt meg et ord. Jeg sa til den hellige ånd, nå må du gi meg et ord til torsdag nå, altså i kveld. Og så vil jeg være veldig sikker på at salvelsen var der, og den kom. Men han ga meg ikke bare det, men han ga meg også et ord til neste torsdag. Og det blir et helt spesielt budskap, tror jeg, som en profetisk aktualitet. For det avslører noe av det djevelen holder på med i denne tid. Du skjønner, djevelen egentlig, og det han driver med, det har han mye til felles med eventyret om trollet. Som når sola kom, så sprakk det. Og derfor når Herren kommer med ordet og åndens lys, og avslører det djevelen holder på med, så sprekker det. Og det kan vi få oppleve å være med på. Det kan du få høre mer om neste torsdag. Ja. Jeg har en overskrift over det som jeg skal dele i kveld. Jeg har talt det ordet, men ikke på den måten, men i noe av det samme, for over 10 år siden. Og så viser det seg at det er vel så aktuelt i dag. Og overskriften over det jeg skal si, det er avskrive eller be for. Avskrive eller be for. Og jeg skal lese fra 1. Timotius brev, det 2. kapittel, og fra vers 1. Jeg formaner dere framfor alt til å bære fram bønn og påkallelse, forbønn og takk for alle mennesker. Be for konger og alle ledende stillinger, så vi kan leve et stille og fredelig liv med Guds frykt og verdighet i alt. Dette er godt, og noe Gud, vår frelser, gleder seg over. Han som vil at alle mennesker skal bli frelst og lære sannheten å kjenne. For Gud er en, og det er en mellommann mellom Gud og mennesker, menneske Kristus Jesus. Og så står det i det 8. verset, på hvert sted vil jeg at mennene skal be med løftede og rene hender, uten sinne og strid. Det er sånn at jeg har et valg i forhold til mine medmennesker og samfunnet jeg er en del av. Jeg kan enten avskrive mennesker eller be for dem. Og det første jeg vil si, det er ikke avskriv
de ufrelste. Det gjelder de i din familie. Og det gjelder de kanskje verste av dem. Kanskje du tenker som så, det er ikke håp for han eller henne. Jeg har bedt så lenge, og det ser ut som at det heller går den gærne veien. Kanskje fienden vil si til deg, kanskje det går bedre hvis du slutter å be. Men det du ikke må gjøre, det er å avskrive dem. Men du kan be for dem. Du vet, hvis du får en skade på bilen, så skråter du den ikke. Og det er veldig viktig at du ser det når det gjelder din familie, og når det gjelder de som du har så mye nød for, og som du opplever noen ganger at du gråter, både sent og tidlig. Ikke avskriv dem, men be for dem. Og det gjelder også dine venner. Det er sånn at noen av dine venner, de er ikke så veldig kultiverte eller så veldig, hva skal jeg si, religiøst anlagt. De kan være blant de som banner mest. Og vet du hva? De som banner mest kan være nærmest til å bli frelst. Så du må ikke la deg lure av det. For ofte så har noen av dine venner en fasade. De har en maske, de har en måte å prøve å være på, som skal skjule at de egentlig er kalt av Gud og veldig nære til å bli frelst. Så ikke avskriv dem. Jeg husker et sted jeg var som predikant, så var det en mann der som var interessert i noe av det samme som jeg på fritiden, å fiske. Og jeg var sammen med han, og han hadde et ganske frodig språk. Han sa ting som jeg aldri ville si. Han kunne være, han kunne banne. Og så sa kona hans til meg, hvordan er det å være sammen med han? Du vet, han kan banne en del, og han kan være veldig røff, liksom. Så sa jeg det at jeg tror Herren vil at jeg skal være sammen med han. Og at jeg skal vise han åpenhet, og at vi kan dele den hobbyen sammen. Og så vil Herren tale til han om det, og det gjorde han, vet du. Amen. Og det gjelder også dine naboer og dine arbeidskollegaer. Vet, nå nærmer vi oss da, det er farlig å si noe om det, fordi at dette her vil jo bli sendt på alle årstider. Men hvis du har noen naboer eller arbeidskollegaer som fester veldig høylytt, og de skeier ut på julebordene som nå snart kommer, er det sånn da at da må du markere veldig tydelig at det her, det avskyr du så til de grader? Det kan du velge, eller du kan velge å be for dem. Og jeg vil anbefale det siste. Be for dem. Be for dine naboer. Be for dine arbeidskollegaer. Og faktisk så er det noe som er enda sterkere i Guds ord, og det er be for de som gjør deg vondt. Det er hva Guds ord sier. Ikke avskriv dem, men be for dem. Ja, har du Guds ord for det? Ja, det har jeg. Og jeg taler ikke bare til deg, men jeg taler også til meg selv. Det står i Romerbrevet, det 12. kapittel, så står det, velsign dem som forfølger dere. Velsign dem. Og det står noe mer, det står fra vers 17, så står det veldig sterkt. Det står, gjengjeld ikke ondt med ondt. Ha tanke for det som er godt for alle mennesker.
Hold fred med alle om det er mulig. Det er nemlig ikke alle ganger det er mulig. Men så legges det til, så langt det står til dere. Ta ikke hevn, mine kjære, men overlat vreden til Gud. For det står skrevet, hevnen hører meg til, jeg skal gjengjelde, sier Herren. Og så kommer det et sitat fra det gamle testamentet. Men er din fiende sulten, så gi ham mat. Er han tørst, så gi ham drikke. Gjør du det, samler du glødende kull på hans hode. La ikke det onde overvinne deg, men overvinn det onde med det gode. Jeg leste her fra 1. Timoteus brev 2,8, så sto det, be med rene hender uten sinne og strid. Vet du at noen av dine bønner blir ikke hørt? Vet du hvorfor? Du er så sinna når du ber. Du er sinna på de du ber for. Funker ikke. Det funker ikke, vet du. Gjør ikke det. Det er ikke de du, det er en du kan være sinna på, det er djevelen. Men du må aldri være sinna på noen du ber for. For da blokkerer du for velsignelsen. Og det står i 1. Korinterbrev 4, så står det, når vi blir utskjelt, velsigner vi. Når noen håner oss, svarer vi med samme mynt. Nei, svarer vi med vennlighet. Og så står det i ordspråket, det 20. kapittel, og vers 22, si ikke, jeg vil gjengjelde det onde. Vent på Herren, så hjelper han deg. Det er en veldig hemmelighet, og vi blir aldri utlært på det. Men det er dette, i stedet for å avskrive dem som gjør deg vondt, og kanskje noen har gjort deg vondt i barndommen, kanskje noen har gjort deg vondt senere i livet, kanskje det er noen som driver og gjør det akkurat nå. Ikke avskriv dem, men be for dem. Og det å gi mennesker en ny sjanse, det er så i tråd med den måten Herren handler på. Nå er ikke jeg av dem som synes det er så veldig velsignet for meg å lese om noen av disse kjente personene i Bibelen som gjorde feil. Sånn at da er det liksom håp for meg også. Så lavt kommer ikke jeg til å gå i kveld. Nei. Men hva med David da han syndet med Batseba? Hvor mange ville ikke ha avskrevet han? Og regnet som så, han vil aldri kunne bli i tjeneste for Herren. Men hvis du leser salme 32 og salme 51, så leser du at David, han angret så inderlig og dypt det han hadde gjort. Og hva skjedde da? Han fikk full tilgivelse. Og han fikk alle muligheter videre til å tjene Herren som konge. Og han kom inn i den messianske linjen med sin tjeneste som konge. Så derfor kalles til og med Jesus for en av han og Davids sønn. Tenk på det. Han angra, han fikk tilgivelse, han fikk en ny mulighet, og han brukte den meget vel. Han sa, Gud, skap i meg et rent hjerte, og forny en stadig ånd inni meg. Og den bønnen hørte Gud for han, og den bønnen hører han for deg. Og senest her nå, så er jeg kommet hit i Johannes evangeliet, at i dag leste jeg fra Johannes 21, om det som vi kan kalle for Peters eksamen ved Tiberiasjøen. Det var den oppstandne frelseren som møtte Peter,
Og jeg er jo så lei av å høre på predikanter som bare taler om Peter som sank når han skulle gå på vannet, og som fornektet Jesus. Du vet, da er jeg allerede, da har lemmen gått for meg. Ja. Så jeg er glad for jeg ikke skal i himmelen be Peter om tilgivelse for at jeg holdt på å sverte han sånn som en del gjør. Hva med han som fornektet mesteren tre ganger? Hvis du leser Johannes 21, så vil du se at der møtte Jesus han. Og han hadde tre spørsmål til han. Og de var likelydende, og det var bare, elsker du meg? Det andre spørsmålet, elsker du meg? Det tredje spørsmålet, elsker du meg? En gang for hver gang han fornekta, fikk han nå bekjenne sin kjærlighet til Jesus. Og han ble fullstendig gjenoppretta. Og han ble gjeter for lammene, for fårene. Og Gud hadde en underfull plan for han. Og så kan du ta Lukas 15. Hva med far og den bortkomne sønnen? Du vet, den eldre bror, han avskrev den yngste broren. Men far ba for han, venta på han, tok imot han og gjeninnsatte han som sønn. Og det eneste denne bortkomne sønnen måtte gjøre, det var å bestemme seg for å vende tilbake, om han så bare skulle være som en tjeneste gutt der hjemme og hadde mista arvemuligheter og sønneverdighet og alt sammen. Han hadde ikke mista noen verdens ting. For han hadde fått dobbelt, skjønner du, den eldste broren. Han hadde fått en dobbelt del, for han var eldst. Men far hadde jo ikke blakka seg for det. Nei, nei. Og derfor så fikk sønnen som kom hjem, også oppleve han fikk kledding, sko og ring og barnerett hos Gud. Og han fikk oppleve det ble fest hjemme når han kom. Vet du hva vi må gjøre? Vi må be Gud om tilgivelse for alle ufrelste som vi har avskrevet. For Gud avskriver ikke. Han gjenoppretter. Det gjelder Israel, og det gjelder mennesker i dag som har kommet helt bort ifra det som var egentlig Guds plan med dem. Men i Romerbrevet 11:29 så står det at Gud angrer ikke sin utvelgelse, sitt kall og sine nådegaver. Og det jeg sier der, det skal ikke være en sovepute, men vet du hva det skal være? En startblokk. Det skal være en startblokk. For Gud vil gi så mange i denne tid en ny mulighet. Og derfor er det viktig vi ikke avskriver dem, men ber for dem. Det andre punktet jeg har, tror jeg også er viktig. Ikke avskriv politikere og ledere. Jeg reagerer veldig når jeg opplever at en del bruker sin freidighet til å skjelle ut øvrighet, konge, statsledere, politikere ved navn, og avskriver dem fullstendig. Jeg har tro for å be for dem. Det står noe i profeten Jeremia, det 29. kapittel. Det står i forbindelse med et av de sterkeste løftene som er. For det er i Jeremia 29:10. Jeg vet hvilke tanker jeg har om dere, men i det 7. verset så er det også en oppfordring til oss. Og den lyder sånn: dere skal fremme fred for den byen som jeg har ført dere til i eksil.
Og vi kan gjerne si det sånn at vi her i Notodden, i eksil. For vi egentlig fremmede og utlendinger på jorden. Vårt hjemland i himmelen. Men mens vi her i eksil, så skal vi gjøre det samme som Gud ba Israel å gjøre når de var i Babel. Og hva var det? Be Herren for den byen som dere blitt ført til. For når den har fred, har også dere fred. Be for ordføreren i Notodden. Det er ikke så langt, skjønner du, mellom husene der hun bor og der vi bor. Og jeg ber for henne. Og jeg oppfordrer deg til å gjøre det samme. Be for Gry Fuglestveit at Herren skal gi henne visdom. Jeg har ikke sagt at du skal behøve å stemme på hennes politiske parti. Det er ikke det jeg snakker om. Men hun ordfører i Notodden, og hun skal du be for. Amen. Jeg har tro for til og med å be for partiet Rødt, jeg. Det ligger langt ifra meg når det gjelder mitt politiske syn. Men vi skal be for dem. Vi må slutte å avskrive de lokale politikerne i Notodden. Det gavner ikke byen, og det gavner ikke deg. Be for dem. Be for statsministeren. Be for kongen. Be for regjeringen. Og du skjønner, her er det viktig. Tenk også nå, be for utenriksministeren. Når jeg talte om det her for vel 11 år siden, så var det den samme utenriksminister som nå, Espen Barth Eide. Og en del har store problemer med hans politiske synspunkter når det gjelder Israel og Midtøsten. Men vet du hva du skal gjøre? Be for han. Ikke avskrive han, men be for han. Og da kan jeg lese hva det står her i Forkynneren, og det er et veldig spesielt ord altså. Jeg deler det egentlig bare med de innvidde. Men dere blant dem. Forkynneren, det 10. kapittel, og vers 20. Ikke en gang i tankene skal du forbanne en konge. Selv ikke i soverommet må du forbanne en rik. For himmelens fugler bære lyden av sted, vingede skapninger kan røpe dine ord. Det er litt snart, jeg veldig glad i fugler, sånn, så jeg driver og fôrer dem nå regelmessig. Jeg gjorde det før jeg gikk på møte her, så de har ordentlig frokost i morgen. Jeg tror at de kommuniserer med Gud, jeg. Ja, hvorfor tror du det? For det står her. Det står til og med at de kan overvære hva du tenker om kongen, og hva du på soverommet sier om den rike. Derfor er det viktig å bevare hjertet, som vår bror talte om her. Og dette gjelder også stormaktene. Og andre viktige land. Vi er ikke kalt til å avskrive dem, eller forbanne dem, men be for dem. Jeg kan si det når det gjelder USA, så har jeg hatt problemer med å dele det politiske synet på demokratene. Inklusive han som president nå, Joe Biden. Og Herren har tatt meg i det igjen og igjen, og han sier, Sverre, be for han. Er det en som trenger forbønn, er det han. Be for demokratene i USA. Og så har du Israel med sitt lederskap. Jeg har prøvd å memorere navnene deres, og spesielt har jeg jo regelmessig kontakt med Benjamin Netanyahu
på internett. Jeg ber for han. Og de trenger forbønn. De trenger virkelig forbønn i denne tid. Og derfor så har vi bønnesalet med det israelske flagget her. Men samtidig så ber jeg for de arabiske lands ledere. Og legg merke til hva jeg sier. De arabiske lands ledere. Det er et begrep som jeg ikke nevner, for det er ikke noe land. Men araberverdenen trenger vår forbønn i denne tid, for Gud vil frelse mange av dem. De er også en del av Abrahams sønner som skal bli frelst. Og når det gjelder Østeuropa, så er vi jo veldig klare her når det gjelder det, med hva som skjer i Ukraina. Vi ber for lederne i Østeuropa, men vi ber ikke bare for Ukraina og lederskapet der, ber også for Russland. Det ble veldig spesielt, sier du. Ja, det ble det. Be for lederne i Kina. Be for lederskapet i Sør-Korea. Ikke avskriv dem. Og så sier noen, ja, men EU, det er jo det som kommer til å bli basen for antikrist. Da trenger de i hvert fall forbønn, for han er ikke kommet enda. Så du må virkelig be for lederne i EU. Ikke avskriv dem, men be for dem. For det kommer til å kunne skje underfulle ting i Europa, på tross av det lederskapet som de har. Og så viktig for meg å si, ikke avskriv Norge. Ikke avskriv Norge. Be for Norge. Nå er jeg glad for at jeg ikke tilhører den norske kirke eller tidligere statskirken. Men jeg skal ikke avskrive prestene og biskopene der. Jeg skal be for dem. Du vet, en del kristne i Norge er dommedagsivrige Norges avskrivere. Jeg kan si det en gang til. De er dommedagsivrige Norges avskrivere. Det de snakker om, Norge kan vi skrive av. Dommen kommer. Vi lever i nådens tid, kjære venner. Vekkelsen er på gang. Amen. Og vi får ikke noe bedre forhold i Norge ved at vi avskriver landet vårt. Vi skal løfte det innfor Herren som aldri før. Be og velsign Norge. Ja. Nå er jeg veldig glad for at dette går på lufta senere, at det kommer på YouTube, for jeg står for hvert eneste ord. Hva er vi for? Hør nå. Det er viktig å si hva man er for før man sier hva man er imot. Jeg er for menneskers frelse, men jeg er ikke imot de ufrelste. Du skjønner, du kan være for menneskers frelse, men du behøver ikke å være mot de ufrelste. Jeg er for stedet jeg bor på, og landet jeg bor i. Og jeg er opptatt med å evangelisere lokalt, nasjonalt og globalt. Jeg er for Norge. Jeg er for Notodden. Jeg er for Heddal. Jeg er for folket her. Jeg avskriver ingen. Jeg ber for dem. Og så er jeg for Israel. Å ja. Men jeg er ikke imot araberne. Men jeg er for Israel. Og jeg gjør som Salme 122 sier, be om fred for Jerusalem. Og så er jeg her for å hjelpe fattige. Det er blant annet det vi skal gjøre neste fredag. Men la meg si det sånn, jeg er ikke imot de rike. Jeg er for å hjelpe fattige, men jeg er ikke imot de rike. Hjelp
de fattige, be for de rike. Har du Guds ord for det? Ja, det har jeg. Å ja. Og jeg har et veldig sterkt ord ifra 1. Timoteus brev, det 6. kapittel, og vers 17. Og hør hva det står. Forman dem som er rike i denne verden, at de ikke må være overmodige og ikke sette sitt håp til den usikre rikdommen, men til Gud, han som gir oss rikelig av alt for at vi skal nyte det. De skal gjøre godt, være rike på gode gjerninger, være gavmilde og dele med andre. Det er hva du skal be om for de rike. Og kanskje du ber for deg selv også, for i grunnen så er vi det alle sammen som er her i kveld. Slik samler de seg. Hvem er det snakk om her? De rike. Ja. De samler seg i en skatt som blir en god grunnvoll for fremtiden. Vet du hva det beste de rike i Norge kan gjøre? Det er å følge det ordet her. De skal gjøre godt. De skal være rike på gode gjerninger, være gavmilde og dele med de andre, og da vil Herren velsigne dem i fremtiden. Amen. Og det ber jeg om. Å ja. Og det står, så de legger en god grunn for fremtiden, så de kan vinne det virkelige livet. Kritikk og baktalelse, det bringer aldri noe godt. Løser ingen problemer. Og det er ikke med å fremme noe av det Herren har. Men det er sånn at positive, lovprisende bedere, de forandrer hjem, de forandrer familier, de forandrer nabolag, de forandrer arbeidsplasser, de forandrer kommuner og land og folk. Og da er spørsmålet, hva velger vi? Skal vi avskrive, eller skal vi be for? Jeg skal avslutte med et ord av Jesus i Matteus 18. Og det er et meget, meget sterkt og ærlig ord av mesteren selv. Og det er talt i en sammenheng, synes jeg, som er veldig aktuell akkurat nå. De ordene her er så til de grader aktuelle, fordi at det handler om å komme sammen og være enige om noe, og være med og be om det som Gud ønsker skal skje her på jorda. Og jeg skal lese det, Matteus 18. Også dette sier jeg dere, dersom to av dere her på jorden blir enige om å be om noe, hva det enn er, skal de få det av min far i himmelen. Da kan vi være med å be himmelen ned på jorden her og nå. Jeg skal til himmelen, men jeg synes det ville være veldig stas om mer av himmelen kom på jorden her mens jeg fortsatt var her. Og det ber jeg om. Og jeg er glad for at jeg kan be sammen med kona mi. Og jeg vet det er mange her som jeg ber sammen med om akkurat det. Vi er enige om å be om det her. Og da skjer det noe underfullt. Da kommer nemlig Jesus selv til stede og slutter seg til den alliansen av forbedere, både for enkeltpersoner og for land. For hvor to eller tre er samlet i mitt navn, der er jeg midt iblant dem. Jeg er så glad for en ting, og det er at jeg skal få være med nå, ikke på Norges undergang, ikke på at alt blir bare verre på alle mulige fronter, men jeg skal få være med på at det mange ber om nå over hele verden, er forenet i å be om, det skal skje. Det skal skje for min familie og for din familie. Det skal skje i nabolaget vårt. Det skal skje her i byen vår. Det skal skje i landet vårt.
Det skal skje i Europa. Det skal skje over hele verden. Det er hva Gud vil gjøre nå i denne siste tid. Det er det Jesus prøver å dirigere troppene sine til, der han sitter ved nådetronen. Han sier, jeg vil gjerne ha deg med i mannskapet mitt nå. Høsten er stor, arbeiderne er få. Vil du være med? Da må du ikke avskrive, men da må du be for. Amen. Takker deg, Herre, for ditt ord. Takker deg, Hellige Ånd, fordi at du ville at dette skulle forkynnes i kveld. Og du vil at våre hjerter skal bli tent, og så vil du samtidig korrigere oss. Du vet, jeg må stadig oppleve at du tar meg, Herre, på en kjærlig måte og veileder meg. Og du sier, Sverre, slutt å avskrive. Bare be. Be, og be troens bønn. Velsign. Også de som du er så uenig med. Også de som du egentlig har vanskelig for nesten å tåle å se på fjernsynet. Be for dem. Be for dem. Og jeg ønsker å være lydig imot den påminnelsen og den oppfordringen fra deg, Hellige Ånd. For jeg vil ha din velsignelse. Jeg vil bevare mitt hjerte, så at ikke noe kan komme inn der og skade det du vil at jeg skal gjøre nå i denne siste tid. Amen. Du har prøvd å bli sint, og du har noen ganger prøvd å si at det er en hellig vrede, men egentlig så har du blitt sint på det som djevelen står ansvarlig for, og de som han bruker til det onde. Det er han du skal la din aggresjon være retta imot. Det er han jeg sier du skal stå imot fast i troen. Og han er beseiret. Og da vil han måtte flykte fra deg. Men de menneskene som han har fått i sitt grep, kan du være med å løse med dine bønner, sier Herren. Du skal vite, sier Herren, at det er mennesker i din nærhet som kan synes å være langt borte, men som er mye nærmere enn du aner. De står for tur til å høstes inn. Og de skal ikke bare bli frelst, sier Herren, men de skal få være høstarbeidere. De skal få være redskaper som jeg skal bruke. Og tiden er kort, og det haster, derfor så kaller min ånd på dem. Og noen av dem stritter imot alt de kan. Og du må ikke avskrive dem, men du må stå frimodig fram og be, og så skal himmelen sanksjonere på det. I stedet for at du skal la tanker komme til deg når du er for deg selv, som er destruktive, fordømmende og negative, så skal du velsigne dem i dine tanker når du er på ditt soveværelse. Du skal velsigne dem når du er i ditt lønnkammer. Du skal ikke bare tenke og tro at dette er noen som ingen ser og ingen hører, for mine vingede skapninger kan bringe videre det du tenker. Derfor så vær åpen for meg nå, sier Herren, og la min Hellige Ånd få røre ved deg. Så skal du få oppleve at tankene dine blir annerledes, bønnene dine blir annerledes, og resultatene vil også bli veldig annerledes, sier Herren. For min vilje vil skje gjennom noen som ber. Amen. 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 Da må dere synge litt for oss.
Når jeg ser at noen menneske lider, da prøver jeg å hjelpe det jeg kan. Men ofte blir det dråper i havet, og mange dråper vokser til et vann. Vi lar dråpene i kjærligheten samles, der dråper blir til elver små, og elvene de samles til vannet, der vi høster det vi har sådd. Vi har over oss en rettferdig dom, som vi ska stilles framför en dag. En som har sett allt i denna världen, av gott och ont, av alla slag. Ja, vi lar dråpene i kjærligheten samles, der dråper blir til elver små, og elvene de samles til vannet, der vi høster alt det vi har så. Tiden vi har fått, den är så kostbar, så vi brukar den till det som är rätt. För både du och jag, vi vet för mye, att vad vi borde göra med vårt liv. Ja, vi lar dråpene i kjærligheten samles, der dråper blir til elver små, og elvene de samles til vannet, der vi høster alt det vi har så. Ja, tiden vi har fått, den är så kostbar, så vi brukar den till det som är rätt. För både du och jag, vi vet för mye, att vad vi borde göra med vårt liv. Ja, vi lar dråpene i kjærligheten samles, der dråper blir til elver små, og elvene de samles til vannet, der vi høster av det vi har så. Kärligheten samlas, där dråpen blir till elver små, och elven är de samlas till vannet, där vi höster allt det vi har så. Jeg fikk et ord her som jeg vil dele med dere. Det er veldig kort. Det er: hvem skal jeg sende? Hvem vil gå? Se, markene er hvite til høsten. Og det ble så veldig sterkt for meg her nå, at vi må be om at vi kan få høstarbeidere inn i vår åker.
som kan være med og høste til den kommende tiden. For det ligger tider framfor oss, og man har et håp og en lengsel at det skal, folk skal ta imot det gode budskapet og ta imot Jesus Kristus som sin frelser. Jeg må bare si for min egen del at vi har så mye å takke for. Vi har så uendelig mye å takke for. Uten at vi nesten klarer å vite selv, så skjer det mange ting rundt oss altså. Det gjør det. Men vi vil gjerne betjene deg som har kommet hit på møte i kveld. De skal synge litt her, og du er hjertelig velkommen til å komme fram. Så Sverre er her, og vi kan be for dere. Jeg bare sier det sånn, jeg oppfordrer dere til det. Takk, Jesus. Takk for lov, Herre. Vi priser ditt navn. Du må gripe anledningen mens du har den. Jesus, han står og venter, han. At ikke du som er på møte i dag og kjenner at Herren har kalt på ditt hjerte over lang tid. Kanskje du er akkurat på dette møtet i kveld. Du hørte den fantastiske talen av Sverre her. Talte så bra. Kjente det var salvelse i talen. Du kjente det var, det gikk til mitt hjerte i alle fall. Og så skal ikke du kjenne liksom Herren banke på hjertedøra. Så steng ikke døra. Lukk opp, og så sier du, Herre, i dag, Jesus. Det står, vet du, i dag, om du hører hans røst, så forherliger ditt hjerte, står det. Men slipp Jesus inn i hjertet ditt, inviter ham inn i livet ditt også. Skal jeg synge en sang som heter Hjelp meg deg, Jesus. Det var en sang vi hørte for mange, mange år tilbake. Det er vel egentlig en gammel country-sang som Chris Christoffersen sang en gang. Why My Lord? Den er sikkert mange som kjenner igjen. Men den er på norsk, den her da. Kjære Gud, jeg kan ikke forstå det at jeg kunne få slik en gave av deg. Si meg Gud, hvorfor elsker du meg som har syndet mot deg og gått bort fra din vei? Så hjelp meg da, Jesus, å leve mitt liv. Hjelp meg, Jesus, å stole på deg. Ja, hjelp meg å se at hvor du går, er du med. Hjelp meg, Jesus, å gå på. Hjelp meg Gud å få tro til å gå slik at jeg kan forstå at du går foran meg. Ja, vis meg Gud at jeg trenger din ånd, ja, din trofaste hånd på min vei hjem till dig. Så hjälp mig då, Jesus, och leve mitt liv. Hjälp mig, Jesus, och stole på dig. Ja, hjälp mig och se att hur du går är du. Hjelp meg Gud å få tro til å gå slik at jeg kan forstå at du går foran meg. Ja, vis meg Gud at jeg trenger din ånd, ja, din trofaste hånd på min vei hjem til deg. Halleluja. Ja, så hjelp meg da, Jesus,
Jesus och bli på din väg. Hjälp mig Gud och få tro till och gå slik att jag kan förstå att du går föran mig. Ja, vis mig Gud att jag tränger din ånd. Ja, din trofaste hand på min väg hjälp till dig. Halleluja, så singer vi allesammen. Så hjälp mig där Jesus och leve mitt liv. Hjälp mig Jesus och stole på dig. Ja, hjälp mig och se att hur du går är du med. Hjälp mig Jesus och bli på din väg. Vi synger koringar till, halleluja. Herre, vi priser ditt namn, Jesus. Tack, Herre, att vi får löfte ditt namn som är över alla andra namn, Jesus. Gloria, shikiti och korola, shikiti. Tack, Jesus. Ska vi synge det kor en gång till, vänner? Ska vi rejsa oss allesammans i slutet av detta möte? Och så synger vi, hjälp mig där, Jesus. Halleluja. Och leve mitt liv. Hjälp mig, Jesus, och stole på dig. Hjälp mig att se att hvor du går är du med. Hjälp mig Jesus och bli på din väg. Ska vi ta ifrån sista verset? Hjälp mig Gud och få tro till och gå slik att jag kan förstå att du går föran mig. Ja, vis mig Gud att jag tränger din ånd. Ja, din trofaste hand på min väg hem till dig. Halleluja. Ja, hjälp mig där Jesus och leve mitt liv. Hjälp mig Jesus och stole på dig. Ja, hjälp mig och se att hjälp mig och se.
kroppen över mig. Halleluja, ska vi singa det samman? Ja, hela himmelen är öppen över mig. Ja, det är nåde, över nåde. Jag kan aldrig helt förstå det, att hela himmelen är öppen över mig. Ska vi singa koringar till? Jesus snart skall komma, ja då är vandringen min omme. Då skall himmelen stå öppen över mig. Och ingen sorgen skall mig tynga, och i evighet skall jag få synge. Och jag om han som öppnet hela himmelen för mig, halleluja, så synger vi samman. Vår hela himmelen är öppen över mig, halleluja. Ja, hela himmelen är öppen över mig. Ja, det är då. För jag vet att Jesus snart han ska komma. Ja, då är vandringen, halleluja, den är omme. Ja, då ska himmelen stå öppen över mig. För ingen sorg ska mig tynga, och i evighet, halleluja, ska jag få synge. Ja, om han som öppnat hela himmelen för mig, halleluja, så sjunger vi samman. Vår hela himmelen är öppen över mig. Ja, hela himmelen är öppen över mig. Ja, hela himmelen är öppen över mig.
Det har gått proklamasjoner ifra dette sted som har forstyrret fiendens aktivitet kraftig. Og en del av det de hadde planlagt blir det ingenting av. I stedet så vil mine engler være i aksjon, og min hellige ånd vil være utgitt. Og det du har ventet på lenge, det vil nå skje, sier Herren. Og du skal få oppleve og se det at jeg ikke bare gjør det du har bedt om, men til og med det som du tenkte, dette er for vanskelig, dette er for stort. Ja, også det vil jeg gjøre, sier Herren. Det er så mange som bare registrerer hva som skjer. De er som et termometer som avleser temperaturen. Og mange de spår om det som kommer. Og deres varsler, sier Herren, stemmer ikke med himmelens varsler. For varslene fra himmelen er at en mektig åndsutgytelse er på gang over hele jorden. Og midt i alt det djevelen holder på med, så er jeg på ferde, sier Gud. Du behøver ikke å være bekymret på mine vegne, for jeg har alt under full kontroll. Jeg sitter på tronen, og jeg skal gjøre underfulle og store ting i denne tid, som skal få verden til å undre seg. Hvem er det som nå har vært i aksjon? Jo, det er de som ber i tro, og som har med den levende Gud å gjøre, og får svar på sine bønner, sier Herren. Du har det, sier Herren, som kan forandre temperaturen. Du er en termostat. Du er koblet til det himmelske kraftnettet. Du får forsyningene derifra hvor det ikke er noen krise på kraft. Men du får all den kraften du trenger, sier Herren. Du må være mer koblet på, så skal du få oppleve kraften er der. Salvelsen er der. Overfloden kommer når du begynner å møte behovene. Da kommer overfloden. Og jo flere behov du har rundt deg, jo mer vil kraften ifra himmelen strømme til deg og gjennom deg, sier Herren. Amen. Her for de som ønsker det, og ønsker du forbønn, så er du hjertelig velkommen til å ta imot det. Jeg tror det Herren vil, det er at kanskje du som har kjent det, at det her må jeg forandre på når det gjelder min bønn og når det gjelder mitt engasjement, både i det små og i det store, da skal du være lydig, og da vil Herren føre deg inn i en helt ny dimensjon hvor du blir en av dem som forløser velsignelser i stedet for å få løse forbannelser. Og du er ikke blant dem som er med og bare registrerer alt som er vanskelig, men du er med og får skape forandring. Det skal du få være fra nå av. Fra denne dagen av 23. november 2023, så blir det et skifte i åndens verden, for det blir mange som kommer til å være med og få løse min salvelse og min velsignelse, og situasjonen kommer til å bli forandret. Amen. Så hjertelig at vi fikk komme her og være sammen med dere her i kveld, og takke til dere som godt kommer fram og søkt Herren. Jeg tror det er viktig, veldig viktig å søke Herren mens han er å finne, venner. Det er veldig viktig. Guds ånd er, kjenner jo at allerede er i møte, og vi kjenner at det går liksom ifra hjerte til hjerte. Så du som sitter på valg enda og vil helst ikke overgi deg til Jesus i kveld. Tom synger her sånn: kjære Gud, hør min venn. Jeg var bundet av sorg og knust i min sjel. Jeg fant ingen hvile, jeg fant ingen fred. Jeg druknet mine sorger, men klarte ikke mer.
måtte ut av dette livet før det var for sent. Så hør min bønn, kjære Gud, jeg gjør så godt jeg kan. Jeg bøyer mine kne og roper ditt navn. Løs du meg fra alle lenker som verden meg band. For jeg er villig til å gjøre alt du har befalt. Ja, min sjel er født på ny. Jesus løftet meg fra mørket og inn i himmelens lys. For Jesus har fortalt meg at himmelen er nær. Så hold du fast ved troen, for Jesus har deg kjær. Så hør min bønn, kjære Gud, jeg gjør så godt jeg kan. Jeg bøyer mine kne og roper ditt navn. Løs du meg fra en sang til med dere, hvis det var greit, hvis dere ikke allerede er sliten nå. Men dere skal snart få lov til å dra videre og reise hjem igjen. Men det var en sang som jeg ble minnet av å synge også i kveld. Det var en jeg har hørt om en stad over molnen, og man gjorde i skadim høyda länder. Tenk en gång, vänner, så är vi där. Jag har hört om en stad over molnen, ovan jordiska dimhöjda länder. För jag har hört om de solljusa stränder. Ja, en gång, tänk en gång, så är jag där. Ja, halleluja, jag hört måste sjunga. Halleluja, jag går till den staden. Och om stegen blir trötta och tunga, bär det uppåt och hemåt ändå. För jag har hört om ett land utan tårar, utan sorg, utan nöd, utan strider. Och där ingen med sjukdom med lider. Men tänk en gång,
ja en gång så är jag där. För halleluja, ja där fröjdast vi alla. Halleluja, var tvivel försvunnit. För aldrig mer skall jag stapla och falla. För jag är framme, jag hemma hos Gud. För jag har hört om den snövita dräkten och gånglansen av gyllene kronor. För jag har hört om den himmelska släkten. Jag tänk en gång, ja en gång så är jag där. För halleluja, ja jag fröjdast i anden. För jag kan höra, ja den himmelska sången. Och det sliter i jordiska banden. Ty jag vet, jag ska snart vara där. Ja, jag vet, jag ska snart vara där. Amen, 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 amen. Tack ska du ha, vänner. Kom, kanske du har en sång till en sång. I was standing by my window on a cold and cloudy day when I saw the earth come fly away, for I fly away, oh glory.
for det lille lyset har. Det ska få lyse klart. Det lille lyset har. Ja, det ska få lyse klart. Det lille lyset har. Ja, det ska få lyse klart. Lyse klart, klart, klart. Lyse klart for oss når jeg kommer hjem. For oss når jeg kommer hjem. Det ska få lyse klart. Ja, også når jeg kommer hjem. Det ska få lyse klart. Også når jeg kommer hjem. Det ska få lyse klart. Lyse klart, klart, klart. Lyse klart, this little light of mine. For this little light of mine. Oh, I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine. Oh, I'm gonna let it shine. This little light of mine. I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine. Let it shine. For vi, vi reiser hjem til Jesus. Ja, vi reiser hjem. For når han kommer, halleluja, er vi der. For ja, Jesus der. For det som holder liv i meg er den hellige ånd og ild, ja. Hellige ånd og ild, ja. Hellige ånd og ild. For det som holder liv i meg er den hellige ånd og ild. Ja, Jesus, den hellige ånd og ild. En gang til. For det som holder liv i meg er den hellige ånd og ild. Ja, hellige ånd og ild. Hellige ånd og ild. For det som holder liv er den hellige ånd og ild. Ja, Jesus, den hellige ånd og ild. Og så reiser vi hjem igjen. For vi, ja, vi reiser hjem til Jesus. Ja, vi reiser hjem. For når han kommer, halleluja, er vi der. Amen, amen. Gå i fred, du kjenner deg til glede.